Kapittel 59. Se, Herrens hånd er ikke for kort til å frelse. Hans øre er ikke tunghørt, så de ikke kan høre. Men det er deres misgjerninger som har satt skille mellom dere og deres Gud. Deres synder har skjult hans ansikt for dere, så han ikke hører. For deres hender er tilsølt med blod, deres fingrer med misgjerning. Deres lepper taler løgn, deres tunge kommer med falske ord. Det er ingen som roper på rettferdighet, og det er ingen som fører rettssak i sannferdighet. De stoler på tomme ord og taler løgn. De unnfanger ondskap og føder misgjerning. De klekker ut giftslangers egg og vever edderkoppnett. Den dør som spiser av deres egg, og en giftslange bryter seg ut fra det som knuses. Nettet de har vevd duger ikke til klær. Heller ikke kan de dekke seg med sine gjerninger. Deres gjerninger er ondskapsgjerninger, og deres hender øver voldshandlinger. Deres føtter løper til ondskap, og de har snare til å utøse uskyldig blod. Deres tanker er misgjerningstanker. Ødeleggelse og undergang er på deres veier. Fredens vei kjenner de ikke. Det er ingen rett i deres spor. De har gjort sine stier krokete. Hver den som går på dem, kjenner ikke fred. Derfor er retten langt borte fra oss, og rettferdigheten når oss ikke. Vi venter på lys, men se, det er mørke, på klarhet, men vi går bare i bekmørke. Vi famler etter veggen som blinde, vi famler som om vi ikke hadde øyne. Ved høylys dag snubler vi som i tussmørke, vi er som døde midt i velmakt. Vi brummer som bjørner alle sammen, og klunker bedrøvet som duer. Vi venter på retten, men det er ingen. På frelse, men den er langt borte fra oss. For våre overtredelser er blitt mange framfor deg, og våre synder vitner mot oss. For våre overtredelser står for oss, og våre misgjerninger, dem kjenner vi. Det er overtredelse og løgn mot Herren. Vi har vendt oss bort fra å følge vår Gud. Vi har forkynt undertrykkelse og frafall. Vi har talt falske ord som vi har avlet i hjertet. Ja, retten er drevet tilbake, og rettferdigheten står langt borte. For der retten settes, er sannheten falt. Det som er rett, får ikke komme til. Slik er det når sannheten blir borte. Den som holder seg borte fra ondskap, blir bytte for plyndring. Herren så det, og det var ondt i hans øyne at det ikke fantes noen rett. Han så at det ikke var noen mann som steg fram, og han undret seg over at det ikke var noen mellommann. Derfor kom hans egen arm med frelse på hans vegne. Hans egen rettferdighet, den støttet ham. For han tok på seg rettferdighet som brynje, og satte frelsens hjelm på sitt hode. Han tok på seg hevnens drakt som klær, og var kledd i nidkjærhet som kappe. Etter deres gjerninger skal han gi dem igjen, med vrede over sine motstandere, og gjengjeldelse over sine fiender. Mot fjerne kyster gjør han gjengjeld. Så skal de frykte Herrens navn i vest, hans herlighet i øst. Når fienden kommer inn som en flodbølge, skal Herrens ånd løfte et banner midt imot den. Forløseren skal komme til Sion, til dem i Jakob som vender om fra overtredelse, sier Herren. For min del er dette min pakt med dem, sier Herren. Min ånd som er over deg, og mine ord som jeg har lagt i din munn, de skal ikke vike fra din munn, eller fra dine barns munn,
eller fra dine barnebarns munn, sier Herren, fra nå av og til evig tid.